Terrassen her er jo ca. 50 kvadrat. Og da skal jeg ha 200 kilo med fugesand oppå her. Det er for at det skal sette seg, ikke skal bølge seg. Sanden går jo ned i sånn at det er bustende på graset som står mer opp. Mer naturlig gras. Naturlig plastikgras.